Heisan, og takk for sist forresten. Tenkte at vi skulle ta en titt på hegra, eller gråhegere, som det vel heter på fagspråket. Et formidabelt vedvarende regnvær kombinert med snøsmelting i fjellet gjorde at elva este opp langt over normalen forleden. Noe diverse vadefugler og en hel haug med døklingser satte stor pris på. Bønna derimot, med eng og jorde langs elva, var derimot ikke så fornøyde. Hegra derimot fikk plutselig veldig god tilgang på lettvint fiskefrokost. Da tar vi en tur ut og titter på hegra. Her er ingen kjønnsdiskriminering. Herr og fru Hegre tilbereder middagen sammen. Eller det vil si, middagen er ferdig tilberedt. Det er bare serveringa som står igjen. Og på menyen er det fisk. Og det er lov å forsyne seg flere ganger. Om dere syns at det dere har tittet på er severdig, så setter jeg stor pris på om dere abonnerer på kanalen min, og kom gjerne med kommentarer. Flere videosnutter kommer på denne kanalen med ujevne mellomrom utover. Og så vil jeg takke for laget. Ha det bra!